Ja, velkommen til Mørtesjøen. Vi skal se litt mer på extracting og extruding, eller hva man skal kalle det. Altså at man forlenger et objekt. Eller, ja. Vi kan også gjøre det innover i et objekt. For eksempel, det går an å lage en tunnel inn i et objekt. Da. Så hvis vi lager oss en klosse her nå, eller en kube, så kan vi lage en tunnel inn i den kuben med extracting også. Ja, vi kan tegne opp en rektangel der, og selekte, og kan vi extracte for å lage en kube. For eksempel 250, sånn. Og så har jeg fått en fin liten kubbe der, eller, ja, kloss. Velger vi bare sirkel, og tegner opp en sirkel her. Det første rektanglet vi tegner, det ser vi, vi setter fra høyre da. Og da ser vi at det er på Z er lik 0 her, så kan vi sette aksen bortover fra venstre til høyre da. Her i høyre vinduet. Så er Z 0, så hvis vi tegner nå en sirkel med en Z-verdi på 0 da, her i frontvinduet, så vil vi få den på samme planet. Sånn. Så selekter vi både den også det ene triangelet der, som den er inne i. Kan vi lage en sånn utvalgsverktøy for å lage en sånn utvalgsområde for det vi skal select. Lager utvalgsområdet her i høyre vinduet, og så selekter vi her i frontvinduet. Kan bruke multiple faces for å select den der cirkelen. Klikk på face for å selekte det triangelet, hold ned shift, og klikk på det triangelet der. Retriangulere det, gå på face, og retriangulere et selektet face i frontvinduet. Sånn. Og multiple face igjen, select det igjen. Så kan vi extract den da. Så får vi bare prøve om det er hvilken verdi vi må, om vi må ha en negativ eller positiv verdi for å få det til å gå inn over det. Da må vi bare prøve oss frem. For eksempel, jeg skriver 30 der. Klikk over. Ja, den gikk innover. Men vi undergjorde den, og så hooket vi opp for en delayed search. Og da ser vi at når vi nå klikker Go, så ser vi at vi får faktisk borre oss inn i klossen da. Eller der. Det er jo ikke i det. Altså, det blir jo ikke borre inn da, men sett ifra utsiden her, så ser det ut som at det er borre inn da, men det er faktisk bare en vanlig ekstraksjon. For hvis vi går på innsiden av klossen her nå, og ser det fra innsiden, så ser vi at det er bare, liksom bare en vanlig ekstraksjon her, ekstruding. Bare at det går innover nå, ja, i denne klossen her. Men hvis man printer, det er faktisk mulig å printe ut på 3D-printer, og da blir det området inni her, det blir fylt av med plastikk. I og med at vi har en lukka mesh her. Og vi får det, men her blir det jo et hull da, inni kansen da. Det hullet der da. Men vi kan, nå kan vi også, da kan vi også rotere denne tunnelen, eller altså
swing la den swing innover. Og så vi kan bruke denne rotate-verktøyen der, og så kan vi nå, for eksempel, vi ønsker oss å rotere den 10 grader, og vi kan velge et punkt hvor vi vil swing det om, og kan for eksempel sette ut et punkt, jeg kan bare selekte New Vertex og sette ut et punkt, for eksempel her. Og så at vi vil rotere 10 grader om det. Og her blir det vel å bruke minus 10 grader i forbrennet. Og så klikk på denne knappen der for å marker punktet. I og med at vi har selektet et punkt der og klikket på den knappen der, så får vi da automatisk satt det rotasjonspunktet der. Og her vil vi da rotere om y-aksen da. Og hukka for copy og make face, og så kan vi klikke, og så nå har jeg satt inn en ny checkbox her, og det for å slette og delete search-facene, eller de selekte facene som vi selekte, og vi skal rotere. For i og med at dette en tunnel, så vil vi jo ikke, da må vi jo slette de trianglene som vi har, det går ut ifra det. Så, og da kan jeg bare klikke rotet, sånn, og vi kan klikke flere ganger, sånn, for vi roterte 10 grader for hvert step innover der, sånn. Da har vi rotert 90 grader da, til sammen. Så hvis nå, kan se vi at vi får en tunnel innover her i crossen da. Og vi kan jo gå på innsida, bare svinge inn der, så ser vi det fra innsida da. Og ser vi den tunnelen da. Men området inni her, det vil jo bli fylt med plastikk da, når man printer ut med 3D-printer. Men ikke inni den tunnelen der. Der vil det ikke bli fylt. Så. Her vil det jo bli åpning da. Og nå kan vi jo bare bruke vanlig extraction igjen for å gå ut vinkel rett ut der. Det litt sånn skjer. Kan vi bare fortsette ut, sånn. Og nå vil vi jo komme... Nå må vi jo komme sånn at vi får den endepunktet der på det punktet der det... på samme planer da, som den veggen der da er på, så vi kan bare, men det holder at vi bare sånn tilnærmer, vi trenger ikke det helt eksakt, men vi kan jo også få det eksakt med oss å se på, for her går vi jo langs og aksene her, X og Y, så vi beveger oss parallelt med de aksene her, så her kan vi jo enkelt finne ut hvor langt vi må ekstrakte for å komme ut nøyaktig på samme distans. Da kan vi jo bare selekte en vertex her. Og da må vi klippe den for å... Sånn.
Og så kan vi lese av den x-verdien. Da har vi 117. Og der har vi 137. Så blir altså den differensen vi skal ha da. 137 minus 117. Ja, vi skal ekstrakt 20 da, kommer vi nøyaktig ut på overflaten. Så går vi på ekstrakt igjen. Å, ekstrakt 20 da. Sånn, ja. Ja, da ser vi at... Så nå må vi bare gjøre det samme med å si triangulere. Her på denne siden. Da. Og jeg brukte utvalgsverktøy, og så markerer det området. Og select face, og hold ned shift. Nå jo disse... den cirkeln den jo selektet fra før, så vi trenger bare å holde ned i shift og select case der da, her. Så. Ja, her må vi faktisk select begge for at den berører begge de trianglene der. Så det triangulerer vi her nå på gå på pace, så det triangulerer, og nå skal vi det triangulerer i høyre vinduet. Sånn. Så. Så kan vi bare da select den cirkelen. Ja, nå fikk vi select den litt for mye der, men vi kan gå på vi kan begynne å bruke face, og så select sånn, ja. Åh, delete all section face. Ja, det ble ett igjen der. Den, ja. Sånn. Da har vi fått laget en tunnel i det. Den går gjennom den krossen da. Inn her og ut her. Så vi kan jo også bruke bokmannkamera for å bare klikk der i tredje vinduet, og så bruk piltasten da for å gå. Kan vi presse shift eller kontroll for å tilt kamera. Gå inn her. Kan vi bare gå inn i tunnelen da. Og der kommer, her kommer vi ut da. Så. Kan vi snu og gå tilbake. Så. Og hvis vi nå går på innsiden her, så ser vi hvordan det ser ut inni krossen her da. Men dette tomrommet inni her, det vil bli fylt med plastikk hvis man da printer det ut med 3D-printer. Men selvfølgelig ikke inni tunnelen da. Ok, det var vel det, og det nye her nå, det er jo det, akkurat det der med også brukt den rotasjonsverktøyet, så vi har den også fått en ny sjekkboks her på X. Jeg bare satt, kaller den for X her. Men da er det altså, hvis man krysser av for den, så får man delete da, de search-facene. Eller de trianglene man gikk ut ifra.
Hvis man setter ut den lager under en cirkel her. Ja, vi må ha unnsøkt all vertices, sånn. Sett ut den cirkel der nå. Selekter den. Så. Og så ikke rotert for det, og så jeg kan rotere 30 grader, og så rundt X, nei, rundt Z her, i høyre vinduet. Og point, ja, det har blitt 0, 0, 0, 0. Og når vi nå hooket opp her med den X-en der, så får vi delete da search. Vi ser det blir altså laget bare bangene her nå. Så smitt sånn. Ja, hvis vi ikke har kusset på den, så har vi beholdt da, de tre gangene vi gikk ut fra. Så nå lager jeg en ny her, og tegner opp den her nå, selekter den, og rotert. Og ikke hukket på den, så får vi da lage et objekt som er lukket da. Men nå kan vi jo for eksempel hvis man ønsker å lage en del her nå som er litt buet og så er lukket i begge ender, så kan vi nå hooke opp og delete den searchen som vi går ut ifra. Så får vi tomrom, så får vi, altså, blir det et ikke noe sånn vegge, eller sånn skillevegge inn i denne. Hvis vi nå klikker rotert, så vil vi ikke ha noe skillevegge inne. Hvis vi går på innsiden nå, så ser vi at vi har ikke noe vegge, noen skillevegge mellom de forskjellige seksjonene her. Og dermed så vil hele objektet bli fylt med plastikk da når vi blir 3D-printet da. Nå kan vi også skalere for eksempel. Vi kan skalere den siste plata der vi ekstrakter den. Kan vi skalere den for eksempel med for eksempel 0,9 og ja, y den trenger vi ikke å skalere, ja, den bruker 1,0 der med 0,9% også, og så selection, hooker jeg for selection, scale. Så kan vi lage en sånn. Den ser sånn ut. Så kan vi jo fortsette ekstrakt hvis vi vil. Sånn. Så det er jo mulig å lage mange artige gjenstander bare med. Det er på den måten da. Ok. Det var vel det jeg hadde å vise på denne gang. Thank you for watching.